de mislykkeste energifraværinger. For da vil mitt nærmerksomhet om dette enda kunne ha tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge i arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta med samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 70 000 unge er uten virksomhet eller utdanning. Over 70 000